Gode landsmøte. Forslaget til program om gode nærmiljø inneholder mye god og gjenkjennbar senterpartipolitikk i en oppdatert og dagsaktuell form. Oppland Senterparti mener programmet kan bli enda bedre om vi tar med et avsnitt om bioøkonomien og det grønne skiftet. I årene som kommer er Norge nødt til å trappe ned vår avhengighet av fossil verdiskaping og i sterkere grad satse på grønne næringer og fornybare ressurser. Dette er en utvikling som Senterpartiet må stå i fremste rekke for å påskynde og heie fram. Allerede i dag har vi en stor verdiskaping fra bioøkonomien knyttet til jord- og hagebruk og tilhørende matindustri. I tillegg kommer en betydelig verdiskaping innenfor skog og andre arealbaserte næringer, og blant annet fornybar energi. I årene som kommer ser vi for oss at stadig flere typer produkter kan framstilles fra biomasse. Vi vil også se en mye sterkere energieffektivisering, der vi får langt høyere verdiskaping ut av de enkelte ressursene. I fremtiden skal forbrukerne ha mulighet til å gjøre de miljøriktige valgene, fordi de utkonkurrerer de fossile valgene ved å være både bedre og billigere. Norge har alle forutsetninger for å kunne gjøre det grønne skiftet. Vi har råstoffene, kompetansen og teknologien. Det vi mangler av kompetanse og teknologi må vi sørge for å skaffe oss. Senterpartiet må legge opp til en sterk satsing på forskning og utvikling for grønn vekst. I disse dager foregår det en meningsløs prosess med å legge ned store deler av Bioforsk sin regionale tilstedeværelse. Det skjer i forkant av fusjonen inn i det nye Norsk institutt for bioøkonomi. En rekke forskningsavdelinger rundt om i landet blir vurdert nedlagt. Det er i distriktene de viktigste bioressursene finnes. Da må vi også ha forskere til stede rundt i landet for å kunne fange opp viktige problemstillinger og sørge for at det blir forsket på de riktige tingene. For Opplands del vil vi kjempe for å beholde Bioforsk Østløken, som vi mener at spiller en svært viktig rolle for å videreutvikle fjellandbruket i fjellbygdene. Vi mener også at en slik forskningsstasjon er viktig for at innlandet og fjellbygdene skal være med i den rivende utviklingen som kommer til å skje i forhold til ny bruk av areal og bioressurser. Det grønne skiftet gir nye muligheter, og vi ønsker å være med og ta dem i bruk. Vi anbefaler forslag 183 fra Oppland. Takk. Da er det nummer 270, Ronny Grindstein, og nummer 123, Birgit Johanne Kåvajord Olsnes, gjør seg klar.